Hei, dette er podcaststudiet vårt. Jeg skal ta dere med og vise dere her etter hvert hva alle disse duppedittene gjør, og hvordan studiet fungerer. Først et kjapt overblikk. Vi har tre mikrofoner. Det er disse som henger her. En til programleder og to til gjester. Da signalet går etter hvert inn i denne blå dingsen her, som er en lydmikser. Lyden blir da mikset sammen med eventuelt annen programlyd, som for eksempel musikk og så videre, fra en PC. Dette går inn på dette lydkortet, som gjør at lyden blir digitalisert, og sendt til Mac-en, sånn at Mac-en forstår den informasjonen som kommer inn. I Mac-en så ligger det en software som vi etter hvert kan eventuelt da redigere lyden med, og eksportere den ut som en ferdig podcast. Lyden som blir tatt opp blir spilt tilbake igjen til denne boksen som ligger her, som er en høretelefonforsterker, sånn at alle som sitter i studio kan lytte til seg selv og de andre gjestene som er her. Etter hvert nå så skal jeg gå nærmere inn på hver enkelt av disse delene. Ja, det dere ser her er altså miksepulten vår. Og den er det vanlig at det er programlederen, eller i hvert fall den som sitter nærmest Mac-en her, som betjener. Hver mikrofon i studio har sin egen spake. Her står det programleder, og da er den som har mikrofonen som er nærmest miksepulten. Når den personen snakker, så drar vi spaken opp der det står null. Så passer vi på at det sporet som en skal snakke på, at det lyser på den grå knappen der, så det står on. Den må lyse. Dersom den ikke lyser, så er ikke sporet på. Da er det ingen lyd på den mikrofonen, så den må være på on. Så har vi gjest 2. Når vedkommende snakker, så drar vi opp den spaken på 0. Og tilsvarende gjest 1, helt til høyre her. Hvis noen gjester har kraftigere røyst enn andre, så prøver vi å balansere med å bruke disse faderne til alle høres ut som de har omtrent samme nivå. Når vi har miksen vår, så er denne knappen her som vi kaller for master, helt til høyre, den er rød. Den skal, så lenge sendingen pågår, alltid stå på null, altså helt til topps. Så det er vanlig at rett før en starter overtaket, så kjører en den opp på null. Og når sendingen er slutt, så kan man kjøre den ned på. Helt ned. Men under hele sendingen også skal den stå oppe på fullt. Pass også på at den er lyset der. Hvis du har slått av den, så får du ikke lyd i noen som helst mikrofoner. Vi har også spaker for ekstern lyd. For eksempel fra en PC. Hvis du vil ha en jingle eller musikk eller noe annet, så blir den koblet til disse to sporene her som står PC. Det er koblet i stereo, så du ser at det følger med to fadere, som jeg kaller de, eller spaker her. Det er noe som normalt kjøres opp på null. Hvis du vil ha lav bakgrunnsmusikk, så kjører du den til tilsvarende lavere. Og mikser dette her sammen. Hvis du skal for eksempel ha musikk, når du har musikk og ikke skal høre gjestene eller programleder, så drar du deg ned, eller så vil det gå ut på opptaket. Og når musikken er ferdig og du skal komme inn som programleder, så drar du gradvis ned musikken, og så drar du gradvis opp programlederen sin spake. En siste ting, pass på at her oppe der står layer. Den skal alltid stå på 1-16. Dersom du skal koble til ekstern lyd, så ligger det en kabel i nærheten av miksepulten, så er det en sånn mini-jack. Den kan kobles til PC eller hva som helst annen device som spiller musikk. I dette tilfellet så bruker jeg en iPhone hvis jeg skal kjøre musikk inn. Da kobler jeg inn vanlig i den. Og så setter jeg da på musikken på den. Så må jeg dra opp spaken som viser dere som jeg merker med PC. Og da vil musikken spille. Det som er viktig er å følge med på nivået her oppe, om det er riktig.
For hvis jeg har for høyt volum på iPhone min, så ser dere at det lyser rødt her, og da betyr det at den overstyrer volumet. Så juster volumet på devicen din til å ligge på rundt en plass mellom minus 24 og minus 18 her oppe. Det vil være et riktig nivå. Dette er lydkortet vårt. Og der må vi sjekke en del ting før vi kjører i gang med sending. Som dere ser, når jeg snakker inn i mikrofonen nå, så kommer det et sånt lysindikator her, som viser at det går signal inn i lydkortet. For at det skal gå signal inn, så må inputen stå riktig, og den må stå på line. Det betyr at signalet kommer fra en miksepult. Vi skal ha ca. minus 24, som det står her, når jeg snakker vanlig inn i mikrofonen. Hvis vi har lavere enn da, så må vi stille på disse to gain-knappene til vanlig tale ligger på ca. minus 24. Pass også på at denne knappen her står på pre, det vil si at den viser hva som går inn i lydkortet. Utgangen her, så er den siste knappen, den kan godt stå på ca. klokka 11. Jeg skal da vise dere hvordan jeg bruker softwaren som vi bruker her i studio. Vi bruker en software som heter Audition, som er en del av Adobe-pakken. Og på denne maskinen som er her inne i Podcast Studio, så finner vi den på Launchpad. Og den heter altså Audition, ser sånn ut. Så åpner vi den softwaren. Når du får den opp, så ser den omtrent sånn ut. Hvis du ser her oppe i vinduet, så står det Workspace. Den skal stå på podcast, for da er workspacen satt opp slik at det er lett å jobbe med podcast. Når du går inn sånn, så står den på noe som heter Waveform, men den skal vi ikke bruke. Vi skal bruke den som heter Multitrack. Så klikker vi på den. Så får vi opp en dialogboks. Og da kaller vi den for eksempel for podcast workshop. Og så bestemmer du den, hvor den skal ligge. Du kan lage deg i egen mappe, kan jo være lurt. Så får vi opp selve studioet. Og nå er det satt opp på den måten at øverste sporet her oppe er forbeholdt snakking, altså host, det betyr programleder. Så her kan du legge det opp som en radiosending hvis du ønsker det, eller hvis du skal bare gjøre et enkelt podcast-opptak, sånn som jeg har tenkt å gjøre her, så vil du legge all snakkingen på dette første sporet her. Hvis du ønsker å mikse senere, så legger du ting på flere spor, men det skal ikke vi gjøre i dette kurset. Det første du må gjøre er å sørge for at lyden fra lydkortet kommer inn på det rette sporet. Da velger du input her. Det vi da skal velge er mono, og så velger vi det øverste valget her, og det betyr at lyden kommer fra vårt lydkort. Så skal vi trykke på den R-en som står der, som heter Arm for Record. Det betyr at da vil sporet vårt være klart for opptak. Så dere ser her nå, det som skjedde når jeg trykte på R, er at nå begynner en grønn søyle å danse opp og ned her, og det betyr at det kommer signal inn på sporet vårt. Hvis vi har gjort det riktig i forhold til miksepulten og i forhold til lydkortet her nå, så skal den ligge og danse omtrent på 70%. Og da er det så enkelt. Da trykker vi på rekordknappen som ligger her nede. Da tar han opp. Hjertelig velkommen til podcast for workshop, eller omvendt. Her skal vi lære å bruke radiostudio til å lage podcast. Når du trykker på space, eller trykker på stopp her borte, så stopper den opptaket. Da har du da mulighet til å flytte på ting.
kutte og redigere og kose deg, eller du kan bare la opptaket gå til du er ferdig. Når du så er ferdig og ønsker å, ja forresten, vi skal kanskje lagre dette her, det kan jo være lurt. Du går på file her oppe, så velger vi save as, og så sjekker vi over en gang til at navnet er riktig, og at han har lagt seg der vi vil at han skal ligge. Trykker vi OK. Og så har vi et opptak. Men opptaket er ikke klart å legges ut på internett. Først må vi gjøre det om til en MP3, som er et komprimert format, som tar mye mindre plass og lettere å laste opp på nettet. Da går man på File, så velger vi Export, Multitrack Mixdown, Entire Session. Så kaller man for et eller annet, og så velger vi Location, hvor på maskinen den skal ligge. Og så velger vi formatet, da velger vi MP3. Vi får opp i rullegardinen her, velger MP3. Her kan vi eventuelt velge et større sample med bedre kvalitet. 96 kilobit per sekund bør være godt nok. Eller vi kan velge 112 for eksempel. Da blir filo litt større. For podcast med kun tale, så er 96 eller 112 godt nok. Hvis du skal ha musikk på, så kan du godt gå opp i 192 for eksempel. Da blir filen større, men fremdeles ganske liten. Når du trykker OK, så vil podcasten eksporteres ut som en MP3, og du har en ferdig podcast. Denne boksen som dere ser her er en headset-forsterker. Etter at lyden er blitt tatt opp på dataen, så blir den sendt tilbake til denne boksen her. Og den har 6 kanaler, 1, 2, 3 og så videre. Og poenget med denne er at hver enkelt som er i studio, programleder og gjester, kan koble seg til her med headset og høre den lyden som blir tatt opp. Det er veldig bra sånn i forhold til at da holder du rett avstand til mikrofonen, og du hører at det blir opptak. Så det er en god vane å legge seg til. Det du trenger å vite om denne er at standardoppsettet her er at vi kobler programleder i channel 1, på samme måte som programleder ligger på programleder på channel 3, på samme måte som programleder ligger på spor 3 på mikseren. Gjest nummer 2 ligger på kanal 2, og gjest nummer 1 ligger på kanal 1. Hver enkelt gjest eller programleder kan da stille sitt eget volum på sitt eget headset, tilpasse din egen hørsel med volumknappen som er her til høyre. I midten så er det en mix-knapp, den kan bare stå rett opp klokka 12, så skal det være i orden.